Velkommen tilbake til kommentatorbua på Escape. Lars Petter Adic, Emil Moxheim. Og vi har The War to End All Wars. Et tribal oppgjør på coverage-bordet. Mellom to gode venner som har spilt Magic cirka like lenge, så vidt jeg vet. Og jeg tror dette her blir ganske stas, ja. Goblins versus Eldrazi. Så vi setter over. Det er altså Ole Martin Wister til venstre i bildet mot Thomas Madland. Du ser praten går livlig her nede allerede. Jeg tror dette her skal bli ganske, ganske hyggelig og ganske stas, forhåpentligvis. God stemning. Goblins har eksistert en god stund som et konsept i Modern. Ja. Og stadig så printes det en eller annen ny goblin her og der som bidrar til moroa. Sist var da en ny Whacker. Ja, en Reckless Bushwhacker. I Oath of the Gatewatch. Så nå spiller vi 8 Whack. Yes. Og hvis du tar den, så har du spilt Magic lenge nok. Og Thomas Madland på sin side går for litt mer biff. Bant Eldrazi har blitt etablert som en av de absolutt sterkeste erketypene i Modern. Er et aggressivt, interaktivt midrange-dekk som jukser ut litt store dyr litt tidlig. Mye value, litt disruption, litt akselerasjon. Det er mye å like, i hvert fall for en som liker å spille fair, sånn som meg. Ja, ja. Når vi bare gir opp begge X. Ja, nei, jeg hadde spilt Bant Eldrazi på dagen, hvis jeg hadde hatt kortene. Flott dekk. Og det mølgenes litt her. Ole Martin ser på en Scry. Skal sette over til bordet. Ser ut at begge nå har holdt sine hender, og det er en Eldrazi Temple som åpner ballet. Cavern namer selvfølgelig Human. Og Founders Root Denison er første spill for Ole Martin. Pleier å være en god start. Nok et Eldrazi Temple. Her er en Tur 2 Thoughtnot sier. Kos deg, sier Ole Martin. Mog, War Marshal, Rootbound, Crag, Goblin Bushwhacker, Attackers Command. Ja, Mog. Ha. Litt å velge. Tror man tar Mog? Hold creature counten nede. Ja, jeg tror den har for mye value med synergien. Sammen med Founder Street. I tillegg til at den er også veldig bra med takk. Og så inn da i Bushwhacker senere. Altså, kortet i spill og to av tre andre kort på hånden har veldig god synergi med Mog War Marshal. Han går for Bolt, altså. Interessant. Går altså til Exile. Altså, vi kan ikke heller hånda til Thomas. Det vil påvirke valget mye. Når han tar Novo, så sier det jo fort en del. Kan godt være at han har en... kanskje han har en ny Thoughtnot klar på hånda? Det er ikke Bolt det store problemet. Men det kan jo være en... Displacer. Eller en, ikke Skyspawner, kanskje. Prøver å se hva annet jeg hadde. Ingen place for Ole Martin. Har selvfølgelig tilgang på rød til å kaste goblins med Cavern of Souls. Nei, men den satte han opp i Human, så var det ikke? Det kan jo tenkes at han var smartere enn meg. Ja. Nei, så måtte vi stoppe spillet, for da var det jukser rundt igjen. Misty Rainforest, Fetch, Shock, Breathing Pool. Det går nok ikke helt veien til Ole Martin, ser du til. Ikke fått den kraftige åpningen han ønsker seg. Jeg vet at Thomas var litt oppgitt før start her. Jeg tror nok det kan være tøff for Bant Eldrazi, og hvis Goblins har en eksplosiv start. Ancient Stirrings. Se på Engineered Explosives. To reality-smashere. En Yavimaya Coast og en Drowner of Hope. Mye snacks å velge for Mandan. Jeg kan ikke si nei til en Explosives der. Det er vanskelig å si nei til Explosives. Nå kan jeg ikke hele hånda hans nå, men Drowner er også ganske bra. Den kan han spille ikke neste tur, eller? Er det 5 eller 6 mana? 6 mana? 6 mana, ja. Men han har altså et land til på hånda. Ok, ja, da får han det neste tur. Smekk for 4. No respect. Nei. Så sitter han med War Marshal, Bushwhacker, en av de.
Og har Tarkas command som han ikke kan kaste for øyeblikket. Jep. Så Mogul? Nei, Berserker. Triggers. Slå. For 3, 4, 5. Thomas ned til 12 liv. Med Draenor så blir det vanskelig å komme igjennom det, sorry. Bare det å generere noen Trump-lokkere er gull verdt. Ja. Brushland i spill. Og to Eldrazi Sions. Ja, de er ikke sånn goblins, de. Er det? Åh, fortsatt ikke har tørka. Nei. Cavern er selvfølgelig et knallsolid land. Litt kjeitete når du faktisk ikke har lyst til å kaste goblinene dine. Oi, her kommer en granat. Ting tar av. Mog War Marshal lager altså først en token, og så sackes den til Goblin Grenade for å gjøre 5 skade til Drowner of Hope. Og Foundry's Retention nå altså en 4-1, fordi at det har kommet 3 goblins inn i spill. Og trader nå da med disse to Science'a. Så ikke ekstrem value for Ole Martin, men han klarer å holde, klarer å rydde ganske bra. Ja. På et bord som var i ferd med å bare komme helt ut av kontroll. Hvem hadde han sittet med nå? Sitte med en... I hvert fall 3 land, og så litt musikk på de 2 tre deres land, her. 3 land og et par mystery cards. Er det top? Nei, smasher er det vel? Er det ikke? Nei. Hva med jammer er det ikke? Jeg hadde jammer, hvis det var en smasher. Jeg tror kanskje det er Eternal Witness han sitter med. Den nederste? Eller den nesten nederste? Nesten nederste. Ok. Jeg synes man spiller det nå. Ja. Henter tilbake Draenor, skulle en tro. Man spiller jo value-spillet mot Itback. Selvfølgelig. Nei, det går jo. Han får jo tiden. Han kan ikke angripe her. Det tror jeg ikke. Det virker guffent. Nei, CEO. Det var nok riktig valg. Disse gutta har spilt mye mot hverandre og kjenner at de har spilt dem godt. Ny granat, skyter ut Thought Knot, trigger, trekker for den. Og en pile driver. Ja, den blir også modern lovely for ja, ikke så lenge siden, så den må også være en ny ting for dette dekket. Kommer små goblin drips her og der. Veldig populær tribe selvfølgelig. Goblin Ringleader, Goblin Ringleader. Ja, det hadde gjort seg. Når det brekker modern. Eller, er det faktisk ikke? Kanskje ikke. Ny Drowner, eller det vil si den samme Drowneren. Ja. Og en Doppelgarden. Ole Martin må egentlig bare sitte og tenke på hva outsen min er nå. Mog Fanatic, gammel klassiker. Litt svakere etter at damage... Ikke er på stack lenger nå, ja. Ja. Men den gjør fortsatt jobben sin. Ja da. Dreper bridges og... ting. Og greier. Ja. Og saker. Eldrazi Skyspawner, og nå også det tredje Eldrazi-tempelet, så det er mye Eldrazi-mana å hente hos Madland. Ja, det ser litt, litt guffet ut å komme videre herfra nå. For Ole Martin? Ja. Mm. Det er så stort bord. Og med Draenor i spill så kan han tappe ned eventuelle store goblins. Han har ikke noe særlig måte å komme gjennom på, eller nei. Ikke min i hvert fall. Eller i sight, så vidt jeg kan se. Draenor skal ut og slå. Svær 5-5. Ole Martin velger å slenge en goblin foran. Jeg regner med at Ole Martin har en sjans, eller så hadde han ikke fortsatt å spille. Ja. Han kjenner jo match-upen bedre enn oss, sannsynligvis.
Her kommer Loyalist. Ja, sånn kommer han gjennom selvfølgelig. Mm. Så en Battalion Trigger på Legion Loyalist som sier at når han slår med tre eller flere creatures, så får creaturen hans First Strike og Trample og kan ikke blokkes av tokens. Yes. Veldig relevant tekst akkurat nå. Ja. Tror Thomas var litt for rask på å la han gå til attack der. Ja. Kunne nok ha vurdert å tappe ned en av de? Ja, du tar jo da selvfølgelig Loyalist. Ja, da hadde han sittet igjen med to attackers uansett, så han hadde ikke fått noen battalion trigger. Ja, og Loyalisten er den som gir det, så. Mm. Kento. Hvordan? Jeg tror nok ikke den ser to. Er ikke begge de to 2-1? Jo. Så de var dør til første veggen, og trample igjen da. Ja, litt guffen blokk kanskje. Vet ikke helt hva det er Thomas respekterer her. Trekker nå en displacer. Så hvis dette bordet ikke var stabilt, så er det det i hvert fall nå. Ja. Jeg ville sendt alt her, jeg. Tokens og det hele. Ja, egentlig. For å gi han en to-turs klokke. Han har nok med han til å flikre. Kan blinke draneren. Samtlige dyr, inkludert draneren. Ja, la nok ikke Loyalisten angripe denne gangen. Ok, Tarkus Command er live, men spørsmålet har fyrt så mye. Liten granat til, så er vi der. Sack, sack, sack. Oi, ingen sjanser. Og det var riktig, sier Ole Martin. Altså Thomas Madland som går opp og er 1-0 her i runde 3. Og vi skal kikke litt på sideboardet til gutta. Vi begynner med Thomas Madland. The Void Tribal, som han kaller det. Bant til Rasi har vi valgt å kalle det. Han jobber med en Engineered Explosives, 4 Stubborn Denial, 2 Stony Silence, 2 Gravedigger's Cage, 2 Rest in Peace, 2 Worldbreaker og 2 Blessed Alliance, en nykommer fra Eldritch Moon som har begynt å se en del modern spill. En kicky spell som kan tvinge motstander til å sacke en attacking creature. Du kan gaine 4 liv, eller du kan untappe 2 creatures. Den er den minst brukte modusen. Stort sett så skyter dette en attacker og gainer deg 4 liv. Funker fint det. Det funker fint. Jeg tror den kommer inn. Mistenker også det, at det er et kort som kan komme inn. Vil selvfølgelig da bare kunne ta explosives. Explosives er rett inn, ingen tvil. Ikke noe å lure på. Ellers en ikke så veldig mye å være fan av. Bare Deep Fathom Skullgrin. Det er ja, basically en Howling Mine. Nei, det er, den, det er vel en 5-5 som du kan gjøre unblockable, og så får du trekke kort når den treffer. Ja, den går vel fort ut da. Det tror jeg. Også sikkert en Eternal Witness, kanskje? Ja, jeg tror ikke Witness er på sitt beste i matchupen. Nei. Vi skal se litt på hva Ole Martin har å jobbe med i sitt sideboard. Jobber du også gjennom det? Bloodmoons, 2 stykker, rett inn. Rett inn. Dismember. Jeg er ikke fan, men du må. Yeah. Så den går nok inn. Get True Response gjør vel ikke så mye her. Nei. Molten Rain, ja. Yeah. Ja, du tar den. Relics, nei, nei, nei. Rending, nei. Surgical. Du hadde valg. Ja. Den er grådig. Jeg vet ikke om dette er matchupet for deg. Jeg tror Surgical Extraction er et kort som spilles veldig mye feil i Magic generelt. Ja. Puttes bare inn, fordi at den kan spilles i alle decks. Kan ta en liten kombopis her og der. Jeg tror ikke det er riktig alltid. Det er veldig sånn gotcha kort. Ja, det så er det. Så noen ganger bare sitter og råtner rånda. Ja. Siste 4 er Artifact Destruction, som man ikke kan bruke for. Destructive Revelry og Shattering Spree. Yes, ja, 2 av hver. Det er nok unødvendig.
kan destroy en engineer explosives, men det er ikke alltid det gjør så veldig mye. Ja, vi ser de diskuterer matchen nå. Det er som sagt gode venner, så tar nok alt dette med godt humør begge to. Ser de se på starttennene for game 2 her? Det er altså Ole Martin da, on the play. Jeg tror det er der Goblins trives, har de ikke? Men de trives ja. Ikke med en mulligan. Ja, jeg tror de godt kan mølle, i hvert fall til 6 kort. De tåler det. Ja, altså, det er jo et dekk som ofte må mølle, vil jeg tro. Tror du er ganske aggressiv? Du har liksom lyst til å ha den solide starten da. Ja. Du aksepterer liksom ikke creatures and lands, nødvendigvis. Nei, det kan jeg se. Det er jo, men det er ofte så er det summen av alle bitene som trengs. Ja. Hvis du skal kunne 8-wacke noen. Helst ikke på tur 8 da. Nei, nei. Skal helst være død før det. 6 kort for Ole Martin. Ser lovende ut. Scry. Skal du double wacker tur 4? Da snakker vi. That's whack. Mog Fanatic er tur 1 player. Engineered Explosives er første draw for Thomas Madland. Begynner med en Ancient Stirrings. Noble Hierarch, Blessed Alliance, Noble Hierarch, Cavern of Souls, Yavimaya Coast. Blir det et land på denne Stirringsen? Det er en ganske smertefull manabase i Bantildrasi. Innenfor 1. Marshall, ok. Det er ikke dumt. Nei, det er så veldig bra ut her nå. Så nå ønsker du deg en hasty engmanne creature og en whacker. Eventuelt Darkrest Command. Sånn så er det nesten 12 whack nå med Darkrest Command. Ja. Yeah. Skal ikke betale noe Echo for en ny goblin. Det er litt for drekt. Ha mer å gjøre med manaen min. Stomping Ground. Oi, oi, oi. Når du sjokker for det tredje landet, da skjer det ting. Da vet du at han mener business. Blood Moon? Nei! Har du det? Greit spørsmål å stille. Nå hadde Thomas en basic island i spillet selvfølgelig, men manabasen til Bantildrasi er krevende. Ja. Her kommer Thought Not Seer ser Molten Rain og Lightning Bolt. Du må bare ta Molten Rain. Du må dessverre det. Eller rasse tempelen din nå, da tror jeg det er et problem. Vil du blokke en goblin token, eller? Bolt, ja, sånn. Sack, ja, skyt, slå. Molten Rain for Eldrassi Temple. Ta 2, og ta 2 til. Gå til 14. Det ruller av det går, jeg, for Martin. Husker du, Ole Martin, å trekke for Thought Not Seer? Ja, det var da han trakk Molten Rain. Han trakk Molten Rain, ja, ok. Yavimaya Coast. Ja, det er Molten Rain, det er Bolt. Og så trakk han med land for turen, og så inn i Skyspawner. Skyspawner er bra. Tradesies. En for en. Display. Han er ikke hvit med den. Jo, han har Brushland i spill. Ah, så veldig. Retro Brushland. Går i stedet bare for Displacer. Tar en skade for deg. Founder Street Denison, go for Ole Martin. Ja. Så value ut av at Thomas blinker goblinsen hans. Det høres lovende ut når du sier det på den måten. Spørs om man får value ut av det, men every edge. Der er Loyalist. Nå kan det bli spennende. Nei, det blir vel flink. Du skal nok blinkes litt piledrivers her, kanskje? Ja, det må jo bli det.
Han har faktisk et alternativ, for han har jo Blessed Alliance. Så vil Det han er tenke på sant, om ja. han skal heller bare Så sakke en attacker. han sier at det er greit. Men triggeren er gjort, så de får jo abilityen uansett. Tror fortsatt han kan line opp en grei blokk her. Han hadde path. Path også. Det gjør litt bedre. Så kan han pathe piledriveren. Ja. Så kan han spise loyalist. Tenker en god stund her på hvor det er riktig å blokke. Kan du spare et liv på å blokke Foundry Street? Jeg tror det er lovlig sånn da. Mannen er... Det er fem skader, ikke? Ja. Ja. Mannen er uenig, går for blokken på Foundry Street. Cavern of Souls, neighbor sannsynligvis Eldrazi. Ikke Goblins? Rart det der. Inn for tre. Ja, det er neighbor Murloc. Deg om det. Loyalist, slå. Sack, jeg gainer fire. Tar en pain for å kaste. Så ned til åtte, opp til tolv. Second main, Mog Fanatic. Nå kan man flikre en gang, så er vi litt usikker på å angripe, men gjør det. Ja, men han kan vel spille Drowner, ja? Nei, har du ikke Drowner du på da? Du mangler mana. Ok, er det 6 mana, selvfølgelig. Skal følge. Blinker Mog Fanatic. Ut av combat, tilbake til Battlefield Tapped. Fetcher Basic Forest, kanskje? Sannsynligvis. Prøver vi å gå til skade. Ja, men de har den. Og så spiller rundt Blood Moon. En av dem er basic, ja. Holder i spillet nå. Nå har han mana for å kaste Drowner. Og så kan han blinke den to ganger neste tur. Lett. Ole Martin har gått ned i full finkel, begge hendene på hodet. Den ser ikke helt greit nå. Nei, det er et tøft spor å komme tilbake på. Explosives på 1, så er det vel nesten ingen out. Sender idiotene. Martin blokker, sekker kanskje, skyter. Skjøtt Madland, ok. Ja. Går for dobbelt goblin-glid. Kanskje. Face jo litt god. Blink, blink, kraner. Fire nye Scions i spill. Dette skal bare legge sidelengs, skal du ikke det, Thomas? Ikke før vi legger cavern nummer tre. Begge hendene på bordet. Alt over til din side. Tror jeg kanskje Ole Martin tilbyr muligheten til å blinke noen dyr her? Ja, nei, det er greit. Det var nok. Det holder, og hånda rekkes ut.
Og Thomas Madland viser hvem som er sterkest av Eldrazi og Goblins. I dag var det Eldrazi. Han er 3-0 i dagens åpen. Solid åpning. Med en seier til så tipper jeg at han er klar for topp 8. Ja. Burde være det. Vi er 38 spillere i dag. 6 runder inn i slutspillet. Og vi kan jo sette tilbake til kommentatorbua igjen. Her sitter Lars-Petter Radik og Emil Moxheim. Mer Magic ganske snart. Runde 4 kommer så fort vi er i gang. Så ses vi da.